Ja, hei sann. Her kommer en ny video med multiplikasjon med 3 eller flere siffer. Den forrige videoen ble det noe rart med, så derfor så kommer det en ny en der. Vi snakker altså om å multiplisere større tall, sånn som for eksempel 343 ganger 223, for eksempel. Vi kan sette det opp på tabell, sånn som vi gjorde før. Da skriver vi på utvidet form 300 pluss 40 pluss 3. Lager en liten tabell så vi får litt oversikt. Her får vi da, ja, dette ble litt sånn klønete, 200 ganger 20 ganger 3. Oi, sånn, det ble litt av et tretall. Så er det bare å gange sammen. Da er det altså der tallene møtes i ruta, så ganger vi. 2 ganger 3 er 6. Alle nullene må være med, så det blir 60 000. Så er det 20 ganger 300, 2 ganger 3 er 6. Det blir 6, og alle nullene må være med. 6000. Og 3 ganger 300, det er 900. Neste linje, her nede, 200 ganger 40, 2 ganger 4 er 8. Alle nullene må være med. 8000. 20 ganger 40 er 2 ganger 4 er 8, og alle nullene må være med, så det blir 800. 3 ganger 40 er 120. Så har vi siste linje her. Da er det 200 ganger 3, det er 600. 20 ganger 3 er 60, og 3 ganger 3 er 9. Da har vi fått en hel haug med summer, og disse må da legges sammen. Så vi skriver det på siden her. 60 000 pluss 6 000 pluss 8 000. Tar de store først, jeg synes det er lettest. Pluss 900 pluss 800 pluss 600. Flytter litt på det. Pluss 120 pluss 60 pluss 9. Da ser vi at det er ganske mye jobb å få alt dette her på plass. Men vi regner 0, 0, 0, 0, 0 og 9. Neste linje her, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 2 og 6 er 8. Neste linje, 0, 0, 0, 9 og 8 er 17, pluss 6 er 23, 24. Da tar vi en minne over her. De to må være med. 2 pluss 6 er 8, 8 pluss 8 er 16. Og får vi 1 i minne. Dette her var visst bare noe kluss som kom på. 1 pluss 6 er 7. Så svaret blir da 76 489. Nå kan vi se hvordan dette blir med den såkalte standardalgoritmen. Da kan vi se at det vil være ganske mye raskere. Nå har vi brukt ca. 3 minutter og 50 sekunder på å regne ut det her. Og poenget er ikke å være så kjapp som mulig egentlig. Poenget er å forstå hva du driver med. Men la oss nå bare ta en liten sammenligning. Vi skriver opp de samme tallene. 343 ganger 223. Poenget nå er at det begynner her med ener ganger ener. Så er det ener ganger tier og ener ganger hundrer. Så får jeg en ny linje der jeg tar tier ganger ener, tier ganger tier, tier ganger 100 og så videre sånn nedover. Og når jeg har gjort den etasjen, så får jeg 100 ganger ener, 100 ganger tier og 100 ganger 100 til slutt. La oss se hvordan dette blir. Treeren ganges da med 3, vi får 9. Så ganges treeren med 4, vi får 12. Vi kan bare skrive ett siffer på plassen. Derfor må vi bruke minnetall og overføre til neste plass når det blir mer enn 10. Så er det 3 ganger 3 er 9.
pluss den ene er 10. Skriver det ved siden av her. Nå kommer vi til neste tall. Nå er vi ferdig med denne, så nå skal vi inn og begynne her. Men siden dette er en 10-er, så kan vi ikke skrive den på enerplass her. Da må den flyttes inn på neste plass. Derfor er det vanlig å skrive inn en 0, for å hindre at vi skriver på feil plass, rett og slett. Så begynner vi å gange. Da er det toeren vi skal drive med nå. 2 ganger 3 er 6. 2 ganger 4 er 8. Og 2 ganger 3 er 6. Der ble det ikke noe mer enn 10, så det ble ikke noe til overs. Så skal vi begynne å jobbe med 100'eren. Og for å hindre at vi skriver på enerplass, så setter vi en 0. For å hindre at vi skriver på 10-erplass, setter vi en 0 til. Så for hver etasje nedover her, hvis det er større tall, så må du sette på en ekstra 0 for å hindre at du skriver på feil plass. Så ganger vi 2 med 3, det er da 6. Vi ganger 2 med 4, det er 8. Og 2 med 3, som også er 6. Og så legger vi sammen. Da har vi her 9 pluss 0 pluss 0 er 9. 2 pluss 6 er 8. 0 pluss 8 er jo 8. 8 pluss 6 er 14. 1 i minnet. 1, 2 pluss 6 er 8. 8 pluss 8 er 16. Og da får vi 1 i minnet, og 1 pluss 6 er 7. Så 76.489. Som er samme svar som vi fikk her borte. Men nå brukte vi kanskje ca. 2 minutter på å utføre regneoperasjonen, mens vi da brukte nesten 4 minutter. Så du kan si at du bruker halvparten så mye tid da, på denne metoden her. Men samtidig, det viktigste her er forståelse. Hvis du ikke forstår hva du gjør, så vil du antagelig gjøre feil, og da er det ingen vits i å regne i det hele tatt. Men jeg anbefaler da, tren litt på det her, slik at du blir trygg på en metode. Når du er trygg på en metode, så har du kanskje en plan. Det kan godt være i denne metoden at du blir trygg på den først. Og etterpå kan du jobbe med den her, sånn at du også blir trygg på den. Det vi ser her egentlig, som vi snakket om også i forrige video, er at hvis vi ser på denne linja, 1029, det kan vi se her oppe, skal vi se, der, at det er jo egentlig samme sum som dette her, lagt sammen, så vi får det med en gang ut her. 6860, det er det samme som denne summen lagt sammen. 68.600, det er det samme som denne summen lagt sammen. Så det vi ser er at denne her tabellmetoden er rett og slett en metode som tar et regnestykke hver for seg. Mens denne her standardalgoritmen, som det heter, den er litt mer sånn at den legger sammen ting underveis da. Så det blir på en måte mindre jobb, fordi at du får summene lagt sammen mer direkte.